Nei, jeg er født i Mali, faktisk. Er det, ja? Ja. Har du pass fra Mali, eller? Nei, det har jeg ikke. Jeg ble kastet ut av sykehuset med en gang. Jeg var for hvit, faktisk. Er det sant? De var rett og slett stjålet. Åja. Så det ble jeg fortalt når jeg var liten, da. Da ønsker vi velkommen til ny Enga på podd 2.0. Og i dag så er det noen spillere her, to spillere, og en har jeg hørt har bursdag, som jeg skal finne ut hvem det er, og en han forstår ikke dialekt. Så jeg er nødt til å prøve å snakke litt sånn østkant-dialekt. Så da skal vi finne ut først hvem, ikke hvem, men hvem har bursdag? Det blir nok meg, det. Det er du, ja. Og hva heter du? Hva heter du, da? Jeg heter Jakob Emile Dikoeng. Ok. Hvis man vil si Emile på fransk eller norsk, så er det samme. Har du franske aner? Franske foreldre, ja. Fortell. Nei, moren min er fra Afrika, eller Mali, og der snakker man jo fransk. Ja. Så fikk jeg et nytt fransk etternavn, eller mellomnavn, ja, kan man si. Men du er født her? Nei, jeg er født i Mali, faktisk. Er det, ja? Ja. Har du pass fra Mali, eller? Nei, det har jeg ikke. Jeg ble kastet ut av sykehuset med en gang. Jeg var for hvit, faktisk. Er det sant? De var rett og slett stjålet. Åja. Så det ble jeg fortalt når jeg var liten, da. Ok. Men det å være for hvit, det var ikke vanlig liksom, her til lands. Det er ofte det motsatte. Nei, det var... Nei, man har vært mye når man er hvit i Afrika, da. Mm. Da kan man stjele deg, og så selger man det, da. Yes. Så tjener man penger på det. Ja. Ja. Grunnen til å si det motsatte, det er jo at vi jobber jo veldig mot rasisme. Ja. Men dette er jo da motsatt rasisme, da, i Mali, egentlig. Ja, det er det. Ja. Så men, er begge foreldrene dine fra Mali, eller? Nei, bare moren min. Faren min er fra Norge. Kermøy er han fra. En gang til. Kermøy. Kermøy. Åja, Haugesund. Kermøy, ja, den var bra. Ja, men dette må vi prate mer om. Vi må avsløre han som ikke har bursdag. Hva heter du da? Jeg heter Magnus Risnes. Ja, det ringer telefonen din helt sikkert. Ikke min. Ja, nei, ja, det var det tekniske personellet. Som, men det tåler vi. En gang til, Magnus Risnes. Ja. Magnus Risnes, jeg har ikke like interessant bakgrunn som Dico ved siden av meg her, men jeg er født og oppvokst på Lørenskog. Snøyt kvarter herfra, så spilte Vålinga i 4 år, blir det. Ja. Du må ikke være så slapp i snakketøyet, du må liksom... Kom igjen. Du er jo så bra på banen, så du må liksom slette løs. Nå skal vi jo bare ha det gøy, ikke sant, Dico? Jeg er helt enig. Ja. Det er det både Geir og Trond og David sier til meg nå, at jeg må slippe meg mye løs på banen også. Det kom det. Blir litt statisk. Ja. Men, Nei, men jeg synes du er kjempespennende. Men vi må jo snakke om masse ting. Men jeg trodde ikke du var Beck, men er du Beck? Nei, det var vel Fagemo sitt eksperiment for et halvannet år siden, hvor jeg spilte litt back i preseason der, og så sa jeg vel egentlig tydelig fra at jeg er midtbanespiller, og... Ingen som hørte på det. Jo, de hørte på det, men så kom Geir, og så han litt back i meg, så da har jeg spilt det siste matchen, og så jeg har ikke noe imot det, men jeg gleder meg veldig til å komme tilbake på midten. Åja, så du er der temporary, mener du? Ja. Det er derfor du har så lyst frem, da? Ja, jeg sitter og kødder litt med Petter i garderoben om at vi heller spiller Obos på midten enn å spille Bekke Elitserien enn resten av karrieren. Nei, det får du ikke lov, altså. Det går ut av det ikke. Men jeg synes jo du er en god Bekke, men det som overrasker meg da, jeg kan jo ikke fotball, bare latt sånn. Men du er jo rask. Rask? Ja, det er jo raskere enn jeg trodde, da. Ja, orient. Det er noen fine diskusjoner, ja, de kom på trening. Ja, er du raskere enn han? Jeg mener jo det, da. Nei? Jeg er topp 3 raskest på laget, sier jeg. Er du det? Ja. Hvem er raskere enn det, da? Daniel, så vil jeg. Og... Aron. Aron er raskere. Ja, Aron er veldig rask. Ja, ok. Han har fart i seg. Ja. Hva vil du ha han på banen, da? Om jeg vil. Hvor? Hvor? Jeg glemte det med dialekten, sorry. Hvor vil du ha det på banen? Nei, han fungerer bra som bekk og midtbane. Ja. Men han er veldig god offensivt, så... Men en offensiv bekk, det er jo ikke bekk, nesten det. Nei, det er wingbekk han spiller. Ja. Spiller med wingbekk. Så han får, ikke sant? Så han får masse... Jeg tror det skal bare bli der, ja. Fungerer fint hittil. Ja. Men du da? Nei, jeg spiller vel spiss nå, jeg.
Ja. Spiss, kant. Ja. Ja. Hvordan ligger du an i forhold til ut og inn på laget, synes du selv? Nei, det har vært en tøff periode da, men prøver bare å holde, hva sier man da, hodet oppe. Mm. Ja. Humøret oppe. Humøret oppe, ja. Men gjerne hodet også. Ja, ja, prøver bare å holde humøret oppe, ja. Og bidra på trening. Ja. Hjelpe laget best mulig. Sier du dette bare for at det er det rette å si, eller mener du det? Nei, det mener jeg. Jeg har hatt hjelp fra mentaltrener. Ok, ja. Ja. Men det å møte motstand, liksom, hvordan har du opplevd det? Hvordan har du taklet det? Jeg hørte på en måte før jeg kom hit at du var kjempegod, og det er du helt sikkert, men så er det et eller annet som har skjedd. Kan du se litt om hvordan du har opplevd det selv? Nei, det skjedde vel i starten av preseason da. Hatt noen oppturer og nedturer der hvor Fagmo, ja, hva kan man si, skjelte meg ut, kjeftet på meg litt gjennom sesongen her og der. Det var ikke den eneste der. Så da mistet man litt selvtillit da. Ja. Så da mistet jeg en selvtilliten periode. Okay. Og så bare gikk det helt ned i kjelleren. Ok, hvordan blir det? Er det sånn at det preger det når du bare er på trening, eller preger det når du kommer hjem, og det, kjenner du på det hele tiden liksom, eller? Nei, i starten kjente jeg det på hele tiden. Vanskelig å sove, spise. Oh, masse annet, så ja, hva skal man si, det var tøft. Men ja. Som sagt så øler det også ut på banen, for da tør man ikke å være seg selv. Så du blir redd for å gjøre feil? Ja. Ja. Så bare spiller man enkelt, eller bare gjør det enkle ting. Spiller bakover på en måte. Ja. Ja. Det sitter jo veldig i huet, altså, egentlig alt på banen, føler jeg da. Altså, ja. sånn som når man så deg i fjor høst, hvor du gjorde nærmest akkurat da du ville liksom, ut på banen her, så... Altså, det er jo ikke det at du ikke har det i deg. Det er jo mer det ligger kanskje litt i... Det mentale, ja. Ja, ja, og merket mye på det selv. Altså. Følt mye på det. Men hva er det som skal til for å knekke den koden da? Liksom, hva tror du skal til for at du får tilbake den formen, eller den selvtilliten, eller den mentale tryggheten som du hadde? Hva er det som er nøkkelen for det da, tror du? Jeg tror nøkkelen er å få selvtilliten opp. Fordi spiller du med selvtillit, så... kan nesten gjøre hva man vil. Men får du selvtilliten bare på banen, eller er det andre ting som hjelper deg å få tilbake liksom, troen på deg selv da? Beste måten vil jeg ha sagt, spille kamp. Ja. Spiller du en bra kamp, eller skårer mål i lesi, så flyr jo selvtilliten din opp. Da får du helt vild selvtillit, og da har du mer troen på deg selv da. Når det har gått... Men tør du å si det, liksom? Sier du sånn til trenere da, at du trenger å spille for å få selvtillit, eller tør du ikke å si det, eller tenker du det bare, eller hvordan er det funket? Nei, jeg tør å si det, men har en god dialog med trenerne. Mm-hmm. Du men, føler at de har trua på det? Ja, jeg gjør det. Ja. For jeg er jo fortsatt ung da. Så, hvor gammel er du da? 19. Mm. Ja. 19 i dag, ja. 19 i dag. 19 i dag. Ja, men det er bra. Ja, nei, men det er ikke det litt av problemet med når fotballspillere, at det er vanskelig å være tålmodig nok? Jo, altså jeg er veldig sånn, altså hadde jeg sett meg selv for et halvt år siden, så skulle jeg vært utrolig fornøyd med at jeg spiller, det er noen som spiller 90 minutter i hver match, og gjør en relativt god figur i de fleste kamper jeg spiller, men altså det jeg tenker jeg er litt sånn for alle fotballspillere, spesielt unge spillere, at man har litt dårlig tid, og så, så du jakter alltid nye steg da, så... Først så går du fra ikke spille til at da skal du spille, og når du først spiller så skal du være best, og så skal du ut av landet. Så skal du på landslaget. Ja, så. Men samtidig er jo det med drømmen og hele tiden komme seg videre litt viktig det også da, at man tenker at man skal videre. Jeg føler altså, hvis du ikke har det i deg da, så da blir du ikke god til slutt. Ja. Du må på en måte ha den sulten for å bli best da. Det er akkurat det. Men hvis du, nå er du 19 år i dag, ja. Så tenker vi 10 år frem, så er du 29, ja. Og da har du helt sikkert spiller fortsatt fotball. Det må vi i hvert fall tro. Ja, det tror jeg på. Ja. Og da, si at du hadde et år eller et halvår eller hva det er her som var litt sånn tungt, når du da ser tilbake til 10 år, så husker du nesten ikke. Nei. Men akkurat nå så oppleves det som veldig vanskelig og veldig tungt da. Ja, helt så, jævlig kan man si. Ja, jeg skjønner. Ja. At, og da er det jo sånn at alle som er rundt det her i klubben da, vi vil jo at du skal lykkes. Så hva er det andre enn treneren kan gjøre for å se deg og anerkjenne deg, som øker sjansen for at du får selvtilliten tilbake? Er det noe klubben kan gjøre liksom? Jeg vil bare ha sagt tillit og tålmodighet. Mm. Ja. Når du har tillit så
vet du at treneren kommer alltid til å backe deg og ha tro på deg, da. Mm. Da får du litt selvtillit derfor du tør å gjøre ting ut på banen. Mm. Ja. Ja, det handler om det, for som publikum da, så når du spiller bakover da, nå bare du som et tenkt eksempel, ja. Men du ser en mulighet til at du går fremover, og så velger du den trygge løsningen fordi at du er redd for å gjøre feil, ja. Så blir vi liksom, ah, kom igjen da, liksom, skjønner du? Ja. Så det er jo selvforsterkende, og da leder deg til spørsmålet med publikum til Vålerenga og klanen. Føler du dem er tålmodig eller utålmodig med tanke på dine prestasjoner? Har du skjemt deg bort når du var god, så da blir du utålmodig dem også, eller? Ja, de blir litt utålmodige. Det er, hvis du ikke spiller bra i en, hva skal jeg si, lang periode, så får man litt, får man høre litt. Sånn, på tribunen, eller er det sosiale medier? Sosiale medier. Sosiale medier også? Ja, Lillesundkampen her i år. Ja. Så kom jeg inn da, og så gjorde jeg ikke helt jobben min, løp ned, mistet ballen og sånt. Og etter den kampen der, så ble jeg skjelt ut av Fagmo, og så fikk jeg meldinger av mange folk fra klanen. Så det er typisk hva slags meldinger da? Rasistiske meldinger. Nei, kom da ut. Nei, du kudda. Nei, det var masse sånt. Og så sa jeg flatt til Fagmo. Og så slettet Instagram i 2-3 måneder. Det er jo... Det er drøyt. Det er totalt sjokkerende. Det er dessverre den verden vi lever i da. Det er det. Av våre egne fans? Ja, og så fikk jeg meldinger, kom det etter klubben, vi vil ikke ha det her. Nei. Det var masse på Twitter også. Man er litt nysgjerrig når man er ung, så da leser man litt. Det var sjokkerende. Ja. Jeg fikk også sjokkerende. Jeg fikk også sjokk når jeg så det og leste det. Så det var ikke gøy. Nei, men hva gjør det som medspillere når det merker eller hører om sånn, egentlig? Nei, jeg synes jo, altså det er veldig trist, da. Det er jo, altså klanen er jo for å støtte oss, men det er jo ikke klanen. Nei, det er jo ikke klanen, det er ikke de som sitter fremst i Ikaros og sånn som sender de meldingene, altså, jeg har fått visse meldinger opp gjennom jeg også, ikke like drøye, men er det da lurt gjelder, liksom, å ha sosiale medier? Nei, det er det ikke. Nei. Men det er fristende fordi at det er en god kanal på en måte da. Ja, det er det. Men nå bruker du ikke, eller? Nei, jeg leser ikke så mye nå. Jeg synes du skal kutte det helt ut. Det skal du vinne tilbake selvtilliten, så bør du jo kanskje... Nei, jeg leser ikke noe mer nå. Nå er det bare Snapchat, egentlig. Ja, og der får du ikke noe. Nei, der får jeg ikke noe. Da er det bare googlet da. Men føler du at du har kommet over det, eller føler du at det ligger der fortsatt, det du ble utsatt for, som gjør at det øker sjansen for at du ikke tør å prøve da, at du er redd for å gjøre feil, ligger det bak, liksom? Ja, du begynner å komme seg bort. Jeg mener, jeg er på en god vei nå, oppover. Ja. Du kan spille mot meg, da får du skjørte litt. Ja, det tror jeg nok. Det var mobbing. Nei, men dette er jo veldig interessant, og negativt interessant, da. Ja. Og du startet jo med å fortelle at du var fra Mali, at du var for hvit, og så får du dette. Det er en ganske spesiell verden vi lever oppe i, at fargen på huden det. Skal ha betydning i forhold til sånne ting. Det er ganske trist det da. I hvert fall, den klubben vi spiller for, som er veldig opptatt av det da. Vålinga mot rasisme og veldig, en veldig flerkulturelt garderobe. Så jeg synes jo det er helt bakmål at folk skal kommentere på det. Ja, for du er jo like glad i han som medspiller, uansett hva fargen har på huden. Ja, klart. Det er jo ingenting med saken, det er jo personen. Han virker jo ganske grei også, ikke det? Nei, helt brukbar. Hvordan er kameratskapet på laget, synes du? Nei, jeg synes det er helt topp, ja. Alle er gode venn med alle, ja. Ja, nye spillere og sånn, glir det rett inn, eller må det liksom gjennom noe før enn de blir varme nok, eller? Det kommer litt an på spiller. Du har biter i noe, for eksempel, kommer inn og kan knapt et ord engelsk, så er det begrenset hvor fort. Man kan jo være en bra fyr for det. Ja, det er klart det, men det er jo vanskelig for han, og vanskelig for oss å bli ordentlig kjent med, da. Ja. Men det er jo litt fotballmiljø, da. Men når jeg tar imot en ny spiller da, som bruker biter som eksempel da, så kommer han hit. Er det noen som tar med på noe, eller blir det liksom på trening og i garderoben og mat, og så er det andre som må ta seg av det på en måte? Nei, altså det blir jo enklere for oss som er her fra før, om nye spillere tar litt initiativ selv da. Mm. Men man prøver jo alltid
å dra med nye spillere på sosiale ting. Ikke sosiale medier. ikke sosiale medier, det i hvert fall sikkert. Men, ja. Men for samholdet er jo veldig viktig for prestasjonen, sant? Ja, det er det. Og hvis du skal komme til en ny klubb, så er du sikkert veldig interessert i å bli godt tatt imot av medspillerne. Det må være noe av det viktigste. Ja. Sånn at det er jo viktig at vi klarer å ta imot de nye, da, selvfølgelig. Mm. Men tilbake til den Mali-historien din, for den er jo veldig, veldig spennende. Du er født der, og hvor lenge bodde du der? Jeg bodde bare ett år der. Har du vært der etterpå? Nei, det har vært krig lenge. Ja. Men jeg har vært i Rwanda og Burundi. Ah, ja. Jeg bodde i 3 år totalt. Ah, ja vel. Hva er grunnen til det? Ja? Nei, pappa fikk en ny jobb da. Så er han diplomat eller? Nei, han jobbet i kirkens nødhjelp. Ah, ja. Ja, så flyttet vi dit da, 2-3 år. Ja. Så var vi først i Burundi, men så måtte vi flytte til Rwanda fordi det var krig der. Ja. Og da var jeg, hvor gammel var jeg? 6., 5. klasse. Oi. Da var det, jeg kunne høre geværskudd og alt sånt. Ja. Vi hadde jo militær og politi utenfor vi svarte vi. Såpass? Ja. Da er det jo likevel ganske rolig her da. Ja, det er det. Du er jo vant til tøffere ting, rett og slett. Ja. Men det er jo ikke personlig. Det er, nei, det er ikke. Sosiale meldinger er jo personlig, så du blir jo på en måte redd på en annen måte da, selvfølgelig. Men det som hadde vært utrolig kult, det er å tenke på at vi kommer over det, og at klubben klarer å hjelpe det og medspillerne, sånn at du får tilbake, at du blir anerkjent og sett og kommer tilbake. Og jeg er jo da styreleder. Jeg vet ikke om du har noen forhold til hva en styreleder er for noe, men selv at de jobber her da på en måte. Ja. Jeg er med og kan bestemme litt. Og da har jeg lyst til å bestemme et eller annet som blir bra for han. Sånn at vi får tilbake det som vi så. Hva er det du vil jeg skal bestemme da? Hva vil jeg skal bestemme? Mm-hmm. Som hjelper deg. Det vil jeg ikke si høyere lønn. Nei. Nei, det hadde vært egentlig... Ja, prøv ikke... Ja, at klanen skal backe deg uansett da. Mm. At de står med deg uansett da. Mm. For det gjør nemlig klans styre. Ja. De snakker vi jo med, de som er lederne på en måte, og de er jo veldig positive til alle spillere. Mm. Men jeg tar jo gjerne det opp med dem. Jeg har møte med han ene lederen der på søndag, så det har jeg lyst med din tillatelse å snakke med han om, sånn at han kan formidle hvor viktig det er å støtte. For dette synes jeg var veldig vondt, må jeg innrømme. Så trenger vi ikke å grave mer ned i det, men du skal i hvert fall vite at alle som snakker om deg, som jeg hører, det er veldig positivt. Veldig positivt. Folk som jobber her, og trenerne og sånn. Så du har jo full backing, sånn sett. Så ja, det har jeg. Jeg tror det snur veldig. Ja. Men skal det sies at klanen er jo helt strålende å ha i medgangen, da. Du... Hadde vel et par sanger fra... Hva var det? Nei, du kan jo fortelle du hvordan de sangene gikk. Nei, jeg husker ikke. Hva var det? Det var En dikk i Norge. Ja, det er det bra. Det er det bra. Den er klasse. Ja, altså sangen. Ja. Sangen. Men for å hoppe derifra, sivilstatus må vi jo innom, for det er jo mange som... synes at fotballspillere er attraktive som kjæresteobjekt. Har du kjæreste? Nei, så jeg kan ikke helt, relatere til den påstanden. Det er ingen som vil ha deg? Jeg skal ikke... Jeg skal passe litt på hva jeg sier her, men... Ja, for da får du plutselig masse meldinger. Nei, man har jo alternativer, det har man, ja. Men... Man passer litt på hva man går for, så... Ja, det er viktig. Per i dag er jeg single, ja. Trives du som single? Trives med det, foreløpig, men forhåper man... Han sitter og humler. Sitter og gosser seg nå. Ja, og hva bor du her når du er single, og hvordan er singellivet for en fotballspiller på Vålerenga? Nei, nå bor jeg hjemme enda, så jeg håper på å få flytta ut, så alene nå til byen etter hvert. Ja, men hvor gammel er du da? Jeg fyller 19 nå i november. Ja, veldig unge gutter. Ja. Kunne jo være beste far til dere. Altså, du bor hjemme og har lyst til å få ditt eget sted. Ja, riktig. Men skal mamma komme og vaske der da, hadde du tenkt? Eller? Nei, jeg følger litt med det å være fotballspiller. Jeg flytter ut tidlig og blir vant med sånt i ung alder. Følger litt med, hele pakka. Ja. Men er det sånn som når du sitter og spiller PlayStation og sånn? Er det det som er greia, eller? Akkurat nå så har jeg begynt å få
blitt hengt meg skikkelig opp i å spille golf. Så nå spiller jeg mange ganger i uka, så spiller jeg golf. Er det bra for fotballen, eller kan det være belastende på noe vis? Nei, jeg synes det er bra. Birkemo som fysio synes ikke det er så bra. Så. Hva er han redd for da? At du får noen skade av det, eller? Han er litt overdramatisk, så han tenker på knær og ankler og alt mulig. Lys, ja, men det er jo viktig å tenke på det. Ja, nei, da, men det er, jeg synes ikke det er så veldig belastende. Og så er det veldig fin avkobling fra, som Dico snakket om i sted, fra alt press og alt rundt, så er det... Avkobling, ja. Det gjelder litt å finne sine ting hvor du kobler helt av. Da. Det har jeg golf. Så jeg Hvem spiller du med da, når du spiller golf da? Spiller gjerne med noen på laget. Er du best? Nei, langt ifra. Hvem er det som er best da? Han? Nei, jeg er helt nederst. Sjøeng er vel bra. Oldrup, ja. Sjøeng, Oldrup. Aron. Aron. Aron er best. Aron er best. Han er rask og best. Det er en bra kombo. Ja, men har du en sånn tabell på golf også, eller? Nei, det er bare... Spiller litt for gøy de fleste, egentlig. Men... Og du har begynt, eller skal begynne? Eller? Har begynt, ja. Har du utstyr da? Jeg låner utstyr, ja. Ok. Ja, ja. Men har du andre hobbyer? Andre hobbyer? Mm. Jeg paddler litt innimellom. Jeg er ganske god i paddel. Skal jeg utfordre deg? Det, jeg vant litt å paddle. Hørte du han lo? Jeg hørte det. Hørte du det? Ja. Ja. Vi hadde paddelsynning her om dagen. Jeg vant, ja. Jeg er Oldrup. Ja, spiller du single, eller bare dobbelt? Nei, jeg spilte dobbelt da. Har du spilt single? Ja, nei. Tar du imot utfordringen? Det går ikke like bra. Jeg tar imot, ja. Ja, skal vi sette noen penger på det, eller? Det kan vi godt. Hvor mye jeg setter? Jeg er veldig selvsikker. Er du det? Ja, ja. Du har kjørt litt, altså. Ja, jeg tenkte du kunne bare tape, så du fikk kjørt litt. Jeg skal gjøre alt jeg kan forslå det. Du skal gjøre alt. Ja. Men tør du å sette en tusenlapp av? Det gjør jeg. Absolutt. Absolutt. Ja, det er jeg redd for. Skal han dømme da, kanskje? Nei, ja, men da utfordrer jeg da. Skal vi prøve det? Det kan være en plan. Er du single da? Nei, jeg har kjæreste. Har du det? Jeg har vært sammen i ett år og om to dager. Og hvordan treftes dere? Var det på nettet, eller var det på bar, nei, eller var det på kamp? Vi gikk på samme skole før. Ah, ja. 8, nei, 9. og 10. Og så fikk jeg fikk bare plutselig en snap av hun da. Åja, er det på den måten det skjer? Ja, ja. Fikk bare plutselig en snap av hun. Og hva stod det der? Jeg er Tinder nå. Hva var det stod der? Ja. Det var bare vanlig bilde. Åja, sendte bilde? Det var bare vanlig bilde. Av hva da? Bare hun og en venninne i bilen bare. Ja, det var helt random. Jeg fikk litt sjokk. Ja, og hva gjorde du da? Liksom svarte, sendte bilde? Nei, da var jeg litt frekk. Da spurte jeg å få sende meg snap. Altså, og da, det var baktanke på den da? Ja, ja. Og da readet han meg på sånn to dager. Og så svarte meg. Hva betyr å read det på to dager? At den ikke svarte meg på to dager. Ja. Fryseboksen liksom? Ja, fryseboksen. Ja. Funket det? Ja, og så fikk jeg mer lyst på henne da. Oi. Så spurte jeg om å møtes. Du eller hun? Jeg. Ah, ja. Og så da kom hun ut av fryseboksen. Ja. Da kom hun og hentet meg, og så var hun på en kjøretur da. Ja, hvor kjørte du da? Jeg prøvde å ta henne med til et utsiktspunkt, men det klarte ikke å finne fram. Å nei. Så da havnet litt i forskjellige steder, bombeier og alt sånt. Men heldigvis gikk det fint da. Ja, det ble kyssing. Nei, det tok kanskje 1-2 uker kanskje. Jeg trodde du skulle si 1-2 timer. Nei, ja, det gikk lang tid. Ja. Ja, det gikk lang tid. Og da ble det kjæreste da. Ja. Og da spurte du om du, er det sånn? Vil du bli kjæresten min? Er det sånn? Nei, du spurte meg faktisk. Oi. Ja. Og da gikk du i fryseboksen da, eller tok du og svar ja med en gang? Nei, jeg svarte ja med en gang. Og så har det vært sammen siden? Ja, nå er vi. Ja, og nå da skal det... Vi ser etter å finne en leilighet, eller vi ser på leiligheter. Ja. Skal flytte den sammen, det er sånn planen. Spennende. Ja, hadde nettopp budrunde for to uker siden, men tappte den da. Jaha. Så da er vi fortsatt på jakt. Da skal du bo her ved siden av stadion, eller? Nei, skal bli vel på Majorstuen. Oi, han skal bli vestkantgutt. Ikke noe annet vei. Løren kanskje, Grynøkka, okay. Blir rundt i området. Ja. Ja, spennende da. Ja, det er gøy. Ja, men det er ganske ung til å bli samboer, er det ikke det, eller er det vanlig? Nå til dags. Ja. Vi hadde jo Odin og var samboer da var 15 eller sånt, tror jeg. Er det sant? Ja. Ja. Hvor viktig er det å ha en kjæreste som forstår hva det vil være å være fotballspiller? Nei, altså, det med min kjæreste da, hun visste ingenting om fotball da, før vi ble sammen da. Det synes jeg er bra, jeg, faktisk. Ja, det var kjempedeilig. Ja. Så da var det ikke noe fotballspørsmål eller noe sånt. Og så, når man blir litt mer kjent da, så
Ja, da kom litt mer spørsmål, men støtte meg hele tiden. Kult. Ja. Men forstår hun da, når hun ikke er fotballjente, forstår hun behovet ditt for eksempel kvile og liksom inn mot kamp og de spesielle tingene? Ja, det gjør hun. Hun er veldig flink på det. Ja. Men når la oss si en kamp har gått dårlig da, så er hun veldig flink til å ikke snakke om kampen og bare prøve å snakke om andre ting, få opp humøret og bare ja. Mm. Kult. Ja. Veldig kult. Apropos kamp, nå sitter vi her, og snart er det kamp her ute mot Ålesund. I gode dager så er jo det en kamp som vi tenker bør være grei skuring, men sånn er ikke fotballen, og kanskje ikke spesielt nå. Ser det allerede hva som blir laget, slik at det vet om trendkamp som skal spille på søndag, eller? Vel sånn, cirka. Ja, sånn. Driller vi laget. Vi pleier å drille sånn noen runde elverne hele uka inn mot match som ofte er på lørdager og søndager. Ja, spiller du? Jeg spiller inn i posisjon for 8. gang i sesongen her. Åja, skal du på andre siden? Andre siden da. Ah. Går det greit? Ja, får se. Er du blitt potet liksom? Æsj, ja. Skikkelig potet. Ja. Nei, men det er jo sånn at man må rotere, og det er jo et kompliment at du kan bli brukt på flere plasser. Du må ikke glemme det. Neida. Selv om jeg skjønner at du har lyst til å få gjenkjennelsen i posisjonen. Så. Ja. Du da? Nei, jeg er på benken, ja. Og da, hva er drømmen din på en sånn kamp i forhold til å komme inn og sånne ting? Han kommer jo ikke inn i første omgang. Nei, det er veldig sjeldent. Ja, da må det være skikkelig. Da må jeg skade, egentlig. Ja. Så det kan du ikke gå og håpe på? Nei. Du kan ikke håpe at noen blir skadet sånn? Nei. Men håper ikke. Du at han som du får plassen for gjør det dårlig så du kommer inn? Eller? Nei, det gjør jeg ikke. Så vil jo at laget skal vinne sammen og vi taper sammen og alt sånt. Mm. Men de som starter, det er jo fortjent da. Mm. Viser seg frem på trening, gjør det bra i kamper. Så da får bare de som sitter på benken gjør det enda bedre da. Vil ha sulten. Akkurat, ja. Og sulten er jo det som er drivkraften. Og sist du kom inn på, da synes jeg i hvert fall som publikum da, at de så en veldig god tendens. Hva føler du? Nei, sist kamp følte jeg var veldig bra. Mm. Mot, hvem var det? Odd, ja. Hjemmekamp. Mm. Da fikk jeg komplimenter av trenerne. Bra. Så det bygde seg litt opp. Så kult. Men ja. Betyr det at du blir veldig skuffet hvis du ikke kommer inn nå? Nei, det gjør jeg ikke. Det spørs alltid på resultatet. Hvordan det går i kampen. Ja. Så heller vinne og ikke komme inn, eller komme inn og holde på å tape, sant? Det er liksom det. Ja, jeg hadde valgt å vinne hvis jeg skulle komme inn. Ja, det er godt å høre. Men selvfølgelig håper du å komme inn, og da er det, hvis du får en halvtime, så er det bra for deg. Ja, jeg er bare fornøyd med alle minuttene for det. Ja. Jeg får bare gjøre det beste ut av det. Dette er bra, dette liker jeg jo. Ja. Jeg føler du er veldig ærlig når du svarer. Jeg har hatt mange samtaler mentalt til det, så, ja, så bygget meg opp. Ja, men det er godt å høre. Men du som da skal starte da, hva forventer du? Nå har vi jo hatt noen kamper der Vålerenga ligger ganske lavt i begynnelsen, for å si det sånn. Ja, vi kan ikke forvente det nå til, eller vi må jo prøve å komme oss litt høyere i banen mot Ålesund i hvert fall. Mm. Men det blir ikke lett. Det blir ikke lett, altså for de rundt så kan det se på som en skikkelig lett kamp, men da, spilte jo, jeg har gjort noe mot LSK i forrige, så ja. Altså, kampen må spille, så vi må jo være på vårt beste. Så. Ja. Men det som gjelder nå er jo å skape litt mer og score litt mål og sånn. Mm. Men det å spille fin fotball kontra å vinne, det med fin fotball er jo borte. Nå handler det bare om poeng og prøve å unngå å være i nedrikssonen, sant? Eller i hvert fall komme seg på sikker plass. Det er jo ikke noe annet nå. Nei, tenk i hvert fall denne sesongen her, så blir det viktigst å score flere mål enn motstanderen, rett og slett. Alt annet legger det litt vekk. Hvordan det gjøres, legger det litt vekk. Ja. Så lenge vi får den ballen i nettet oftere enn Ålesund til helgen. Ja, det er jo veldig spennende. Det er jo ikke råd å ikke glede seg til dette her, for det er jo dette, selv om det er en lidelse da, når du er publikummer og ser på. Det er jo ikke gøy før etter at kampen er over, da, for det og da det begynner å bli gøy. Det er underveis, om du leder 1-0 eller 2-0, det leker jævlig uansett. Ja. Det er jo først etter at det er sikret. Når du sitter på benken, har du samme følelsen? Ja, det er stressende. Det er stress, ja. Det er veldig stressende. Ja. Det er jo puls. Ja,
Det er nesten mer stressende enn når du sitter på tribunen eller på benken, ja. Synes jeg. Ja, for du får ikke gjort noe med det. Nei, du får ikke gjort noe med det. Altså, når du på banen, så tenker du gjerne på arbeidsoppgaven din, og ikke så mye på resultat. Ja. Hører du publikum når du spiller? Hører det liksom publikum, eller blir det en boble, så det hører ikke? Veldig lite. Det hører lite? Nei, ja. Sier du det? Når du sitter... Jeg føler i hvert fall det, om det sitter 15 000 på tribunen, eller om det sitter 150, så er det ikke så... Ja, det blir spillet som er det, men likevel så merker du at publikum støtter deg, og du merker det trykket på en måte. Ja, det gjør du, ja. Mm. Mm. Dette var for meg en usedvanlig hyggelig og spennende samtale. Jeg håper det synes det var all right å prate litt. Absolutt. Og så må vi ønske hverandre lykke til helga. Jeg håper du kommer inn. Jeg håper selvtilliten din er på vei tilbake. Jeg føler det. Du utstråler en veldig fin kraft, så det må vi satse på. Og så tvi, la oss drømme om, håpe på, 3 poeng, selv om ingenting kan gis garantier på. Ikke det. Tusen takk for at du kom. Tusen takk.